Hei, velkommen til Nettfondsbank TV og en ny gjennomgang av resultatene i Nettfonds Extra. Det er april måned vi skal gå gjennom i dag. Hvis vi ser på forvaltningen, så porteføljen steg 3% i april. Det var nesten i tråd med markedets utvikling, altså 0,2 prosentpoeng svakere. Til nå i år derimot så ligger vi ca. 9% foran Oslo Børs, eller vår referanseindeks, og det er vi meget godt fornøyd med. Av aksjene så var det Lerøy Seafood som gjorde det best. Aksjen steg 8%. På motsatt side av skalaen så var det Norwegian som falt mest tilbake. Aksjen falt nesten 7%. Når det er sagt, Norwegian er jo et case som vi har god tro på de neste årene. Men i år forventer vi en del volatilitet i aksjen, fordi at selskapet jobber med litt andre strategier enn vi i utgangspunktet har vært vant med de siste årene. Altså, de jobber for å skvise SAS enda mer i Norden, det vil si på pris. Så vi forventer ikke så veldig mye mer av Norwegian i inneværende år. Hvis vi ser på det siste året, så er Nettfonds Extra opp 22%. Det er ca. 3 prosentpoeng bedre enn Oslo Børs. Det er vi i utgangspunktet veldig godt fornøyd med, for det at betene i porteføljen er på lave 0,65. Så normalt sett så er det jo sånn at har du lav beta, så betyr det at porteføljen din vil kunne stå imot et fall i markedet mye bedre enn referansen. Av de største endringene i måneden, eller i april, så var det at vi har solgt oss kraftig ned innen sjømat. Dette har vi jo signalisert ved jevne mellomrom det siste halve året. Nå har vi tatt store grep, fordi vi klarer ikke å regne oss frem til høyere verdivurderinger på våre posisjoner i Marine Harvest, Lerøy og Cermaq. Det er til tross for at selskapene har levert rekordresultatet i første kvartal i år. Samtidig har vi jo økt eksponeringen vår betydelig i Norsk Hydro og Orkla. Norsk Hydro og Orkla er jo kanskje de to viktigste casene våre i inneværende år. Ikke minst Norsk Hydro som vi har et relativt høyt kursmål på. Vi har et kursmål på rundt 48 kroner. Det vil si fra dagens nivå mener vi at aksjen kan stige inntil 50%. Så hvis det er en aksje som skal bidra positivt for oss de neste 12 månedene, så tror vi det vil være Norsk Hydro. Oppsidepotensialet, hvis vi tar hele porteføljen under ett, i forhold til våre verdivurderinger, så mener vi et oppsidepotensial på rundt 22% det neste året. Og det er rundt 15% mer enn det vi ser for oss Oslo Børs har. Hvis vi skal gå litt inn på markedet generelt, så har det vært sånn at etter påske så har en del børser steget nok så mye. Vi ser at det har vært all-time high-noteringer på de fleste børser, men ikke på Nasdaq. Teknologitunge Nasdaq, der mener vi kanskje at toppen kan være nådd. Vi var vel så vidt innom det i forrige måneds sending. Disse herne teknologigigantene med Facebook i spissen, de har gjort en god del oppkjøp i det siste. De oppkjøpene har ikke skjedd i form av kontanter, men i form av egne aksjer. Og det er normalt sett et svakhetstegn for prisinger av selskaper generelt. Så vi tror at toppen er nådd for teknologiaksjene i USA i år. Så det skal vi komme til å følge med videre, hvordan det utvikler seg. Ellers er det ikke tvil, altså det er utfordrende prising i veldig mange kvalitetsaksjer. Det er derfor vi har prøvd å spisse Nettfonds Extra veldig mot noen enkeltselskaper, sånn som Statoil, Hydro og Orkla, hvor vi mener det er vesentlig høyere verdier enn i mange andre selskaper. Og de selskapene kan være Schibsted, det kan være Opera, det kan være Telenor, og Seadrill ikke minst, største riggselskap i verden, og en del andre oljeserviceselskaper. Så de har vi bevisst styrt unna. De bevisst styrer vi unna nå, men det har vi gjort de siste halvannet år også. Det har vært en viktig bidragsyter, eller kanskje den viktigste bidragsyteren for at vi har
outperformet vår referanseindeks, eller Oslo Børs, de siste året. Og vi forventer også at den trenden som vi har sett det siste året, den vil også fortsette kanskje et år til. Så fokuset på kvalitetsaksjer som ikke veldig dyrt priser, sånn som Statoil, Hydro, Orkla, det fokuset kommer vi til å ha videre også. Ellers det jo en viktig detalj til som vi mener naturlig å omtale, det at ECB, den europeiske sentralbanken, vi forventer at de kommer til å trykke penger i løpet av kanskje et halvt år, og det vil endre premisser for veldig mange eksportører globalt. Så kanskje de europeiske eksportørene vil nyte godt av at ECB trykker penger i løpet av de neste 6 månedene. Så det av de store tingene vi venter på, så det helt klart strategien fra ECB som vil være den viktigste. Hvis vi går tilbake og ser verdiutviklingen på Netfonds Extra i forhold til Oslo Børs siste 2 år, så ser vi at utviklingen den går videre, oppover. De siste 2 årene så Netfonds Extra opp rundt 60%, mens Oslo Børs opp cirka halvparten. Og hovedgrunnen til det at vi har klart å styre unna oljeserviceselskapene og en del andre stivt priset selskaper på Oslo Børs. Så vi forventer at den trenden fortsetter ut videre i 2014 og kanskje godt ut i 2015 også. Av de største bidragsyterne så det jo klart at vi i Netfonds Extra har vi fått stor utbytte i det siste året. Utbyttet har utgjort hele 8,5% av porteføljens meravkastning, absolutt avkastning. Men Statoil, som vår største aksje, den har jo bidratt nå med rundt 6% absolutt avkastning de siste 12 månedene. Norwegian jo høyt på lista, men vi forventer at Norsk Hydro, som ligger litt lenger ned på her, vil komme til å toppe listene her når vi går noen måneder frem i tid. Her har vi en oversikt over porteføljen med reell vekting og hvilke kursmål vi har på de enkelte aksjene. Vi har kursmål, altså vår største investering, det Statoil, med over 30%. Vi har et kursmål på 190. Der har vi ligget i front av alle analytikere i Norge. Vi kanskje de mest positive. Det har vi vært i nå over et år, for vi har ventet på de strategiendringene for Statoil, og de kom omsider. Sånn at vi tror at det vesentlig mer å hente i Statoil-aksjen i kanskje de neste 2-3 årene. Nå har de nettopp sluppet sine kvartalstall, og de var meget sterke. Ved neste korsvei så kommer vi antageligvis til å oppjustere kursmålet vårt. Så det forventer at kursmålet i neste måneds TV-sending vil ha blitt oppjustert. Ellers det helt klart at den Norsk Hydro-aksjen som vi har over 20% i, den vi ser mest oppside uansett de neste 12 månedene. Og vi har kursmål på 48 kroner, så vi tror det mange elementer som vil bidra for oss å styrke Norsk Hydro sin inntjening i kommende kvartaler. Ellers det jo helt klart at, som jeg sa innledningsvis, sjømatsektoren, eller lakseaksjene våre, med Marine Harvest, Cermaq og Lerøy, vi klarer ikke å regne fram i dag høyere verdi på selskapene. Det derfor vi har redusert vår beholdning betraktelig. Vi har tidligere hatt ca. 30% av Netfonds Extra investert i sjømat, når vi har sett attraktive kursnivåer, men det ser vi ikke lenger. Derfor har vi redusert beholdninger betydelig. Hvis vi deler inn Netfonds Extra på sektornivå, så det energisektoren med Statoil i spissen som utgjør brorparten, eller som den største sektoreksponeringen vår. Så har vi fremdeles mye konsum, men det ikke lenger sjømatselskapene, det Orkla-posisjonen vår. Vi har økt eksponering av Orkla. Vi har vært inne på det tidligere, at Orkla et case med 2 elementer i seg. Det ene er at det attraktive priser. Det andre at det faktisk et oppkjøpscase, mener vi. Fremdeles tror vi at det kan komme et oppkjøpstilbud på Orkla i løpet av året. Hvis det vil inntreffe, så vil det kanskje være den største nyheten på Oslo Børs i 2014. Kort oppsummert,
så er det sånn at Nettfoss Extra steg videre i april. 3% ble resultatet. Dette var marginalt svakere enn Oslo Børs. Avkastningen siste 12 månedene, det er vært på 22%. Det er også en del bedre enn Oslo Børs, spesielt sett i lys av at vi har en beta på 0,65. Det har vært all-time high på flere børser rundt om i verden, men ikke på Nasdaq. Det kan se ut som at toppen for Nasdaq eller teknologiaksjer i USA, den kan være nådd for denne gang, eller i denne omgang. Ellers så venter vi også at ECB vil trykke penger i løpet av de neste 6 månedene, og det vil svekke euroen og bedre situasjonen for de europeiske eksportørene. Dette vil påvirke Oslo Børs og selskap i USA til en viss grad. Og vi har en oppsidepotensial på 22% i Nettfoss Extra i neste 12 månedene. Og den viktigste eventuelt bidragsyteren på de 22% tror vi vil være Norsk Hydro. Da vil jeg takke for denne gangen og ønske på gjensyn om 1 måned.